2017 har vært et forunderlig år I Ungdom I Oppdrag. Nå har jeg lyst til å fortelle litt om det som har skjedd. Vi har fortsatt å vokse som organisasjon. Og vi hører historier om det som skjer med unge mennesker på DTS. Vi hører fra teamene våre som reiser land og strand rundt I Norge om mennesker som møter Jesus. Om familier som får et nytt møte som familie med Jesus på familieleirene våre. Om unådde folkeslag som får høre evangeliet for første gang. Og allerede nå I januar 2018 så forventer vi faktisk hele 80 studenter inn på våre DTS-er I Norge. I 2017 så har vi også samlet inn godt over 10 millioner kroner. Det helt I toppen av det som Ungdom I Oppdrag har samlet inn noen gang. Men her også utfordringen vår. Du skjønner at de fleste partene av de 10 millioner kronene, det øremerket midler til våre misjonsprosjekt I utlandet og her hjemme I Norge. Kun 1,5 millioner såkalte frie midler som vi kan bruke på å utvikle organisasjonen Ungdom I Oppdrag. Og med 1,5 millioner kroner så ligger vi ca. 500 000 kroner bak skjema I forhold til det vi har budsjettert med I 2017. Og derfor så vil jeg be deg om du vil gi en ekstra gave til Ungdom I Oppdrag I 2017 slik at vi kan komme à jour før nyttår. På den måten så kan vi fortsette å vekse også I 2018 slik at Guds rike skal komme I Norge og blant folkeslagene. Tusen takk.